Har du hørt om Papageno-effekten? Papageno-effekten den handler om hvordan åpen, ansvarlig og håpefull formidling om selvmord og livskriser i media eller offentligheten kan ha en forebyggende effekt. Og dette begrepet om Papageno-effekten det blir brukt i selvmordsforebyggende arbeid for å skildre nettopp det her om hvordan mennesker kan komme seg videre fra såpass dype og mørke kriser. Og det kan være at noen av dere kjenner til den veldig kjente operaen fra Mozart som heter Tryllefløyta, og det er jo der dette navnet er tatt fra Papageno. For i den historien så møter man jo en karakter som heter Papageno, og han går jo igjennom akkurat dette her hvor han sliter veldig og ønsker å velge bort livet sitt. Men så i løpet av stykket så blir vi jo også kjent med hvordan han greier å komme seg ut av dette mørket og få hjelp av andre mennesker med å rett og slett finne en vei tilbake, selv om det er veldig mørkt. Og da er det jo nettopp det her med håp og mestring som er noe av det viktigste, sant? Og det er der dette Papageno-begrepet kommer fra. Og det er derfor jeg også synes det er veldig, veldig kult at jeg kan si at jeg sitter i fagjuryen for Papageno-prisen. Og Papageno-prisen den skal deles ut for første gang i Norge i år. Og jeg er så heldig som sagt at jeg får lov å sitte i juryen sammen med 5 andre stykker og skal være med og dele ut denne prisen. Og det er Nasjonal medie- og formidlingspris som gjør nettopp det jeg nevnte i starten. Det er en pris som fremhever dette her med ansvarlig og etisk formidling om selvmord og livskriser. Og den prisen den kan gis til enkeltpersoner, organisasjoner, om det er teaterstykke, om det er en sang, om det er en film. Sant, listen er lang, og det kan være mange forskjellige folk som kan få denne prisen, så lenge det er et prosjekt som formidler om livskriser på en god måte da. Og jeg representerer jo da Mental Helse Ungdom i denne juryen, og jeg synes det er veldig, veldig kult at jeg får lov å være med nå helt til starten av denne prisen. Nå er det jo som sagt første året denne prisen skal deles ut i Norge. Nasjonalpris, og det kan gå til hvem som helst i hele landet. Og denne prisen den har jo blitt gitt ut tidligere i land i Europa, som for eksempel Danmark og Italia. Så det er ikke en ny pris i den forstand, men det er første året den er i Norge. Så jeg synes det er veldig, veldig bra og veldig viktig at den prisen endelig har kommet til Norge, og at det kan bli en såpass viktig pris. Da jeg vil jo si at det nok er den viktigste prisen som blir delt ut, i hvert fall en av de aller viktigste prisene som blir delt ut i løpet av året. Dette her er jo noe såpass viktig, sant? Og såpass ekte og rått, og jeg tror at den prisen kommer til å ha mye betydning for den tematikken, og hvordan vi som samfunn håndterer denne tematikken, og hvordan vi snakker om det med hverandre, og hvordan vi lærer om det. Det er veldig, veldig viktig, og psykisk helse det kan aldri bli snakket nok om. Så dette arbeidet er kjempeviktig, og jeg er så stolt for at jeg får lov å være med. Og det er jo noe med det, sant? Det er akkurat dette her jeg selv holder på med. Det å formidle om nettopp det her håpet og mestringen og komme seg tilbake til livet etter man har kommet på et såpass mørkt sted som jeg endte opp med. Og det er det som er så viktig for meg å understreke, og et menneske skal absolutt aldri trenge å nå det punktet som jeg gjorde, og havne i et såpass dypt mørke som jeg gjorde, at man prøver å velge bort livet. Det skal aldri skje. Det skulle aldri skjedd med meg heller. Det skulle aldri vært nødvendig at det kom til der. Men sannheten er det at det skjedde med meg, og det er noe jeg kan ikke gå tilbake i tiden og reversere valgene jeg tok, og den permanente skaden, både psykisk og fysisk, som jeg har med meg fra da. Det er noe jeg aldri kan ta tilbake, sant? Men for min del så er det i hvert fall heldigvis sånn at ok, jeg anerkjenner at det har skjedd, og jeg bruker heller min historie til å hjelpe andre som sitter på samme sted som jeg gjorde en gang, og virkelig ikke ser en eneste utvei, og føler at livet bare jobber imot de konstant. Jeg vet veldig godt hvordan det er å være på det stedet, og hvor sinnssykt skummelt og mørkt det er, og stedene psyken tar deg. Det er ingen mennesker skal trenge å nå et såpass punkt. Så jeg er veldig, veldig glad for at jeg kan bruke min stemme og komme på et sted der jeg gjør det, og det er nettopp det her som er så fint med Papageno-prisen. Det at det arbeidet den vil fremme, ikke sant? Hvordan man snakker om det i medieoffentligheten, det har så mye å si. Det er jo dessverre fremdeles et veldig tabubelagt tema, sant? Dette her som igjen gjør det jo vanskelig, sant? For eksempel å finne andre folk sine historier, eller finne folk som setter ord på det og er åpen om dette her. Og det var jo en ting for meg også når jeg var på mitt mørkeste. Jeg letet jo etter folk, og jeg letet etter historier som jeg på en måte kunne relatere til, men så klarte jo jeg aldri helt å finne noen som jeg kunne relatere ordentlig til og kjenne meg igjen i. Så det er jo derfor jeg har nå valgt å bli den personen som jeg selv trengte, sant? Det er jo såpass viktig, og det er dette som er den menneskelige opplevelsen. De aller fleste mennesker kommer til å oppleve store ups og store downs i løpet av reisen de er på her, sant? Og derfor er det så viktig at vi har hverandre, at vi kan lene oss på hverandre, og at man kan finne en trøst i andre sine historier, eller noe man kan lene seg på, sant? Det er det aller viktigste, det er at man ikke føler seg alene i den situasjonen. Den alenighetsfølelsen som man sitter med, den isolerer deg, og den gjør skumle ting med hjernen din på en måte som er vanskelig å beskrive uten om man selv har vært på det stedet. For folk som kanskje kjenner seg igjen i å være på veldig mørke sted, så vet man veldig godt hvor isolert man selv blir, og på mange måter gjør seg selv, sant? Fordi igjen, det er jo hjernen som er overbevist om at man ikke har noen, for eksempel, eller at man er helt unik i opplevelsene man har, eller at man er helt alene, sant?
sant? Selv om sannheten egentlig det motsatte. Eller mange mennesker havner på et sånt sted. Man vet aldri hva naboen går igjennom, eller hva person du går forbi gaten går igjennom, sant? Vi alle har våre historier, og vi alle sitter med noe, og derfor så det igjen så viktig at man ikke føler seg alene i sånne situasjoner hvor livet føles ekstra tungt, og det føles ut som man ikke har en utvei, sant? Og en annen ting jo det når man ser på for eksempel selvmordsstatistikken, som var bare i fjor i Norge, når det var nesten 700 stykk i den statistikken. Det skumle tall, og det går jo helt feil retning, sant? Når de tallene går oppover. Ett liv alltid ett liv for mye, og derfor dette her forebyggende arbeidet så sinnssykt viktig. Propageno-effekten såpass viktig, for den sann. Når man formidler om håp og mestring i noe såpass mørkt, kan det faktisk utgjøre en vesentlig forskjell, og ofte være avgjørende, ha avgjørende rett og slett effekt. Så bare den statistikken i seg selv veldig, veldig skummel, og viser igjen hvor sinnssykt kritisk viktig sånt arbeid som det her Det det som så viktig med denne Papageno-prisen, og det det som så viktig med sånne historier, og derfor synes jeg det også veldig kult at jeg kan si at look, here is me. På fremsiden av Vestnytt ble jeg intervjuet av min lokalavis, Vestnytt her ute på Sotra, og fikk lov å dele min historie. Og det synes jeg var veldig, veldig gøy. Jeg veldig fornøyd med denne saken, og veldig glad for at avisen hadde rett og slett lyst til å belyse historien min på den måten som de gjorde. Da. Nå fikk jo de fra Vestnytt vite om Papageno-prisen, og så fikk vi kontakt, meg og den journalisten, og utenfor det så ble det jo til at hun kom ut her og intervjuet meg, og jeg fikk lov å dele historien min. Og igjen, jeg veldig happy med hvordan den artikkelen ble, og den saken ble. Hun fikk frem de viktigste punktene i historien min, og jeg likte veldig godt hvordan den var bygd opp. Sånn som jeg sa, synes jeg det så fint at de valgte å belyse temaet såpass mye som de gjorde. Nå fikk jo jeg her 2 sider i avisen, rett og slett, hvor de la opp historien min her. Det litt vanskelig sikkert å se på kamera, men jeg har lagt ut artikkel på Instagrammen min. Der ligger den helt gratis, og der kan du lese den hvis ikke du har lest den enda. Det ligger link i beskrivelsen til Instagrammen min, så finner du den der. Men ja, jeg synes det veldig fint at de valgte å gjøre det på den måten som de gjorde, og belyse temaet såpass mye som de gjorde, fordi det så viktig, og det jo det som egentlig var det jeg ønsket mest med å dele historien min, sant? Jeg ser jo på det som at de som trenger å høre det, og de som trenger å finne noen som de kan relatere seg til, de kommer over historien min og finner veien for eksempel til kanalen her, eller til noen av videoene mine, hvor de kan kjenne seg igjen i noen av historiene som jeg har delt. Det jo på en måte det jeg ønsker, sant? Å være den som noen kan lene seg på. Og som sagt, være den som jeg selv trengte. Den unge gutten som trengte noen som sa at det finnes faktisk en vei tilbake til denne gaven, ja, som livet. For det dette Livet en gave. Det en unik mulighet vi har her på jorden, og absolutt, jeg tror vi her av en grunn, sant? Og det ikke mye tid vi har her, så det liksom noe med det å finne tilbake til livet og heale. Det jo en av tingene som jeg tror generelt veldig mange trenger. Jeg tror definitivt vi en tid hvor det enda viktigere å snakke om psykisk helse, og snakke om disse råe, ekte tingene som den menneskelige opplevelsen. Det mer nok av clickbait der ute, og mye fake og uekte, men så har vi sånn for eksempel disse historiene, som min historie og andre sine historier som har opplevd det dypeste mørket, sant? Det den ekte, råe menneskelige opplevelsen. Ja, det mye vondt der, det mye sårt der. Det mange temaer som tunge å snakke om, men det det aller viktigste å snakke om, for det der de fleste kjenner seg igjen. Den menneskelige opplevelsen ikke bare de vonde tingene, den også de vakre tingene, de gode tingene, de kjærlige tingene, de vakre, nydelige opplevelsene som man får ha som menneske, sant? Det den balansen som jeg synes det viktig å snakke om, og det på en måte den balansen som også mye av Papageno-prisen for eksempel, og Papageno-effekten ønsker å få fram. Nettopp det her med at ja, man har vært i en krise, man har opplevd det man har, og vært på bunnen, men så har man klart å mestre det, og komme tilbake til livet, og eie på mange måter, sant? Eie den reisen man har vært på. Det jo det som for eksempel var for meg. Jeg kunne jo sant, ha valgt å ikke lagt inn arbeidet for meg selv, og valgt å bare bli den nede som jeg var. Men for meg så var det på en måte sånn at det var et såpass bunnpunkt at jeg visste at jeg måtte reise meg, sant? Jeg hadde lyst til det. Det var jo en av de viktigste tingene, det var jo det at jeg hadde lyst til det, selvfølgelig. Ja, og hadde lyst til å faktisk finne gleden tilbake i livet, og det jo noe med det. Det begynner jo der, men når man i det dype mørket som man i den boblen man i, når man veldig deprimert eller sliter veldig psykisk, så føles det ut som det ikke finnes en utvei, sant? Og det der de historiene og stemmene som kan sette ord på ting, det der de blir viktige. Når man sitter i den krisen selv, så ikke det ofte man klarer å sette ord på tingene selv. Veldig ofte så blir det liksom bare sånn at alt dritt, sant? Så alt rundt blir dritt, og man føler seg dritt hele tiden. Så ikke nødvendigvis sikkert at man klarer å
gripe roten i problemet, sant? Og anerkjenne de tingene som faktisk gjør at man havner på et såpass mørkt sted psykisk, og hvorfor sykemord blir dratt til så mørke steder. Det er jo grunner til alt, og alt henger sammen, og underbevisstheten vår gjør masse greier og påvirker oss mye mer enn det man vet, og det er jo det jeg har lært mye på min reise, det er hvordan liksom alt sammen henger sammen, og hvordan det er så viktig det arbeidet man gjør med det som er rett og slett inni her, for det er det som styrer alt sammen, sant? Jeg er veldig glad for at jeg har kommet på et sånt sted at jeg kan bruke stemmen min og bruke historien min, og det er noe med det som jeg vil si, jeg setter så pris på alle de fine meldingene jeg har fått fra folk som har lest artikkel og har fått med seg den historien. Jeg fikk så mye fin respons etter den kom ut, og jeg setter genuint evig pris på hver eneste en. Det betyr så mye for meg. Det er jo selvfølgelig en veldig personlig og sår ting, og med å dele såpass åpent om sånne ting som det her, så kan man jo se på det som at man plasserer seg i en ganske sårbar situasjon, ikke sant? Det er jo igjen en svært personlig historie. Det er jo det som har vært livet mitt, sant? Men samtidig så vet jeg at det er så viktig å bruke sånne historier, sånne opplevelser. Og jeg kjenner det jo på hele meg at jeg gjør noe riktig. Jeg har funnet en mening igjen i det meningsløse, kan man si, altså i noe såpass traumatisk og mørkt, hvor man virkelig ikke tror det er en mening, sant? Men for meg så ble det jo sånn at jeg, skapte en mening ut av noe. Og det er jo så rart, og tiden nå etter den artikkelen kom ut, det har vært, når jeg filmer dette, så er det 2 uker siden han kom ut da. Og de dagene etter han kom ut, så var det masse følelser, obviously. Det er jo som å rive av et plaster som har vært på lenge, og endelig liksom se at såret har grodd, kan man si. Men når man gjør det sånn, river av plaster, så ser man jo fremdeles the scars, og de sitter jo i kroppen, og for meg så var det jo faktisk sånn noen av de dagene etter den avisartikkelen kom ut, så måtte jeg jobbe mye med psyken min og nervesystemet mitt, rett og slett. Jeg hadde en dag hvor jeg satt på bussen og skulle til byen, men på veien inn til byen så måtte jeg faktisk gå av bussen relativt tidlig, fordi at jeg rett og slett fikk et panikkanfall. Det var ganske ubehagelig for folk som kanskje kjenner seg igjen i panikkanfall, så det føles jo faktisk ut som man skal døve i øyeblikket man har det, og jeg hadde et sånn veldig kraftig panikkanfall hvor liksom, jeg satt på bussen og bare alt begynte å surre, varm, svett, sant? Og den hyperventileringen, og så plutselig mister du den ene sansen etter den andre. Det er en veldig ubehagelig opplevelse, men jeg gikk i hvert fall av bussen. Når jeg kom av bussen så måtte jeg bare sette meg ned i sånn grus som var rett utenfor busstoppet der, og bare hente meg inn igjen, rett og slett. Jeg brukte en god stund på det. Ja, det var en ganske ubehagelig opplevelse, samtidig som jeg skjønner jo hvorfor det skjedde, ikke sant? Altså det er jo at kroppen reagerer på en egen måte når man eksponerer seg sånn som jeg har valgt å gjøre, og når man igjen på en måte gjør seg sårbar, så vil kroppen reagere, og jeg følte meg både anspent og stram i muskulaturen, husker jeg, og det er jo en ting, sant? Jeg var ikke så flink til å sette meg ned og liksom bare sånn, ok, ordentlig ta inn over meg hva på en måte jeg hadde valgt å gjøre, og hvor stort det egentlig er, selv ikke nødvendigvis er en stor avis, eller liksom at det er det største stedet jeg har valgt å dele historien min på den måten her, så er det jo fremdeles, jeg vet hvor stor forskjell det kan utgjøre for bare en enkelt person, ikke sant? Hvor viktig det kan bli for ett eneste menneske. Jeg tror det er liksom noe med den anerkjennelsen at jeg ikke alltid har vært så flink til å stoppe opp og fordøye det ordentlig, sant? Jeg vet jo at det er sant. Altså, jeg får jo sant, de tilbakemeldingene fra folk, og får meldinger fra folk som både har takket meg, som er takknemlig for å høre om dette, og bli kalt liksom både modig og forbilde og alle disse tingene som er liksom, det er veldig rar, nesten litt sånn rar posisjon å være i. Jeg husker så godt når jeg var en versjon av meg som aldri hadde trodd at jeg kunne sitte i den posisjonen, at jeg nå liksom er såpass confident med meg selv, såpass in tune med meg selv og psyken min. Og ja, at jeg har valgt å heale så mye som jeg har, at jeg nå faktisk snakker såpass åpent om noe som jeg aldri i hele mitt liv hadde satt ord på tidligere, sånn, aldri hadde trodd å åpne meg opp om. Så det er en veldig sånn, det er en veldig sånn natt og dag følelse, rett og slett, fordi at igjen, det var en helt annen versjon av meg tidligere, og nå er jeg jo den autentiske Juan, jeg er den jeg egentlig alltid har vært innerst inne, og den jeg ønsker å være, sant? Det er rart å sitte og se tilbake på, det er liksom sånn, oh my god, for en reise det har vært, rett og slett, sant? Det er jo det, for en reise det har vært. Og sant, når jeg hadde det panikkanfallet jeg hadde på bussen og kom meg av, så var det jo ingen der utenfor, så jeg måtte jo på en måte være min egen redder i den situasjonen. Men så igjen har jo jeg heldigvis lagt inn mye arbeid for min psykiske helse, og jeg kjenner meg selv såpass godt nå, at jeg klarte jo å håndtere den situasjonen veldig rett. Riktig meg å gå av, sette meg bare ned, puste, jobbe med pusten, snakke til seg selv, og liksom hente seg selv inn igjen med ord. Det er jo veldig sånn det blir i en sånn panikkanfallssituasjon, og det er noe som er en del av hele bildet igjen, det psykiske. Ting sitter i kroppen, og kroppen kan plutselig gjøre ting som man ikke nødvendigvis er helt forberedt på. Jeg må hele tiden konstant jobbe med min psykiske helse hver eneste dag. Det er ikke et sånt arbeid som stopper, og at jeg er
sånn frisk hele tiden, sant? At jeg alltid er der oppe. Det er jo helt umenneskelig, rett og slett. Det er jo ikke sånn det er. Og for meg igjen så er det hver eneste dag, absolutt, jeg må jobbe med den psykiske helse hver eneste dag og være snill med meg selv hver eneste dag. Jeg får påminnelse om både hvor jeg har vært, det jeg har vært igjennom, og hva jeg har utsatt meg selv for. De påminnelsene får jeg hver eneste dag. Det er derfor, sant, å kunne bruke for eksempel sånn som jeg gjør med historien min og det jeg gjør med YouTube-kanalen min, og se liksom heller, ok, det var da, men Gud, se hva jeg gjør nå. Se hvordan jeg eier historien min, se hvordan jeg har valgt å lage en vei videre og finne en vei videre for meg selv. Det er liksom den anerkjennelsen som er viktig for meg å jobbe med, og det er jo derfor jeg er så glad for at jeg har kommet på dette punktet som jeg har gjort. For lov å arbeide med de tingene jeg gjør, og jobbe med noe som føles så ekte for meg, sant. Så absolutt, jeg kommer aldri til å stoppe å snakke om mental helse og snakke om disse tingene, både de gode og vonde. Det blir helt feil, spesielt når jeg har den opplevelsen jeg har, og den erfaringen jeg har. Da vet jeg at jeg må bruke den. Sørge for at den neste meg ikke havner på samme sted som jeg gjorde, og tar valg som de aldri kan ta tilbake. Så jeg er veldig, veldig takknemlig for dette, og så glad for at jeg får lov å være med i juryen til Papageno-prisen. Og ja, fremme et såpass viktig arbeid som dette her er. Så nominasjonene, de er åpne. Jeg kommer til å putte en link i beskrivelsen. Der kan du finne rett til nominasjonsarket. Da kan du gå inn på linken og nominere igjen hvem som helst som du synes det er passende til denne prisen. Og prisen den deles ut i september, rundt dagen for selvmordsforebygging. Så det blir veldig, veldig kult. Og jeg er veldig spent på hvem vi lander på som vinneren av den første gangen Papageno-prisen deles ut i Norge. Og jeg tror absolutt Papageno-prisen kommer til å bli en viktig pris i media- og formidlingsbransjen, da kan man si. Dette er ekte historier, dette er den rå menneskelige opplevelsen, og den er både vakker og vond. Akkurat som tryllefløyten også får fram. Så hvis du har noen du tenker er deserving of this prize, så må du bare gå og igjen ned i linken i beskrivelsen og gå inn og nominere. Og igjen, hvis du ikke har vært inne og lest saken om Vestnytt K deler historien min, så er det bare til å gå inn på Instagram og lese den der. Veldig, veldig takknemlig igjen for at jeg fikk lov å dele den historien og kan bruke stemmen min på den måten som jeg gjør nå. Så derfor kommer jeg til å fortsette å være en stemme for de som trenger det, og være en person som folk kan lene seg på. Og igjen, jeg setter så ufattelig pris for hver en av dere som tar dere tid til å følge med på min historie, og for alle de fine tilbakemeldingene jeg får for folk. Det betyr så mye for meg, det gjør jo mye for meg også, ikke sant? Det gjør jo at jeg vet at jeg gjør noe riktig, og jeg skal fortsette med dette her som jeg holder på med, sant? Så tusen takk fra bunnen av hjertet mitt. Men med det så har jeg kommet til slutten av denne videoen. Jeg ønsket å lage en liten sånn kort video hvor jeg snakker liksom om dette her med Papageno-prisen og denne avisartikkelen. Fordi igjen, sant? Det er jo veldig viktig, og jeg mener at dette er en av de viktigste prisene som kommer til å bli delt ut i år, if not den viktigste. Og man kan aldri snakke nok om sånne temaer som det her, og jo flere folk som setter ord på det, sant? Jo flere historier man får høre, jo mindre alene blir man som mennesker, sant? Vi mennesker, vi trenger fellesskap, vi trenger noen vi kan relatere til og lene oss på. Det ligger rett og slett i vår natur, fordi det er den alenighetsfølelsen som man sitter med når man er i et mørke, i en livskrise. Det er den følelsen av ensomhet og alenighetsfølelse som tar deg for veldig mørke steder, og gjør at man kan ende opp med å ta valg som man absolutt aldri kan angre på, sant? Så det er veldig viktig, dette her, og jeg er utrolig stolt over dette arbeidet, og av meg selv, rett og slett. Men ja, tusen takk for at akkurat du så på. Vi ses selvfølgelig igjen i neste video, men husk, until then, du er så elsket, og du er så verdig, and I love you. Ha det bra.